Filmen sponses av Proffpartner Kobbervikdalen, og Blokk Vatne. Hallo og velkommen til den andre etappen av Proffpartnerrittet 2014. Her skal vi da få litt kart over etappen. Vi skal sykle en 4,2 km lang tempo. Her ser vi noen klipp fra den på spurten innen forrige etappen. Den ble vunnet av Simon foran Philip og Herman på en tredjeplass. Sivert trillet til slutt inn på en fjerdeplass 5 sekunder bak. Her ser vi starten til Anders. Han starter bra og det er viktig å finne et tempo man kan holde hele veien. Her ser vi Nikolai starter, bruker litt tid på å få klossene på pedalene. Det er viktig å starte, eller akselerere mye i starten for å få en god start. Her ser vi Mats sliter litt med å få klossene på pedalene han også. Da taper han mye tid på det her. Her starter Sivert. Han ligger på en fjerdeplass 5 sekunder bak, så han får vi håpe klarer å kjøre inn på en bra tid og ta igjen litt av tid. Her har vi også Louis i den grønne Proffpartner-trøya. Starter bra. Her har vi Herman i under 12-året-trøya. Starter også veldig bra. Viktig å komme opp i et høyt tempo ganske fort for å ikke tape verdifull tid. Her ser vi Philip. Andre mann i sammendraget starter. Han en sterk temporytter. Så han blir det spennende å se hva slags tid han kommer inn på. Her det Simon i den gule sammenlagt-trøya. Han en veldig sterk rytter, og jeg spent på å se hva slags tid han kommer i mål på. Han starter bra, og rundt den svingen her så vidt jeg har høy fart, for der går det litt nedover, og da kan man komme opp i en høy hastighet veldig fort. Da nærmer det seg målgang, for det Anders som kommer mål på 8.38, en foreløpig ledelse. Her kommer Sander, yngste rytteren i feltet, på 9.37. Her kommer Nikolai, og her kommer også Sivert. Han har nesten kjørt igjen Nikolai, og Sivert kommer mål på 8.10 og tar en foreløpig ledelse. Her kommer Louis, og han kommer i mål på 8.38, 22 sekunder bak Sivert. Her det Herman som kommer i mål. Han har kjørt hardt, og han veldig sliten, og kommer til slutt i mål på 8.27. Da det Simon som kommer her, ja. Kommer i mål på 7.32 og tar da etappeseieren. Her ser vi da resultatene fra etappen. Philip kommer 31 sekunder bak. Hvis det var det, så har vi ikke noen bilder fra hans målgang. Sammenlagt så det ikke noen store forandringer. Det fortsatt Simon som leder med 31 sekunder ned til Philip. Sivert tar tredjeplassen, 43 sekunder bak. Louis beholder fortsatt poengtrøya, eller proffpartner-trøya, med 1 poeng på Philip. Klatretrøya fortsatt Philip som har, og under 12 fortsatt Herman som leder. Vi vil også takke Blokk Vatne og Proffpartner for det støttet dette rittet her. Takk for meg.